You are a runner this game. Make it to the other end of the map alive. Traps will try and stop you. Most traps are controlled by the devs. Points are earned at checkpoints. You get more points each checkpoint. Some blocks give you special abilities, speed, jump boot, etc. You only have a few lives to start with. You gain more every stage. Good luck, your game is starting soon. Barthar plays. Hallo YouTube, mitt navn Barthar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag tenkte jeg vi skulle spille Death Run. Jeg har ikke tenkt på om jeg har spilt det her før på kanalen. Men vi prøver det i hvert fall ut i dag. Skyt da. Sånn ja. Skal vi løpe videre? Kom igjen da. Jeg har aldri funnet en Death Run, men jeg har gått på andre. Det er det beste. Du blåste den av. Wow, jeg hater å hoppe her. Jeg stopper alltid rett før og spør. Lol. Jeg lurte deg. Sånn. Opp her, opp her. Opp her. Den har blitt brukt. Da har vi trykk på den. Sånn. Bra. Over her. Sånn ja. Kom igjen da. Kom igjen da. Shit. Okay, vi rekker det. Ja! Yes, jeg kom over. Vinner jeg nå? Tredje! Ja, det er ganske godkjent, er det ikke det? I hvert fall til første runden. Men vi ses i neste game. Yes, vi er tilbake! Vi skal se hvordan dette går. Man er bare dum hvis man hopper over det med en gang. Det hender det er smart hvis du rekker å komme over. Men det er ikke alltid man gjør. Faen. Jeg håper jeg skulle klare meg. Oi. Det er litt skummelt å starte igjen. Hei du. Nei! Så rakk jeg å komme over. Det ble ufattelig mange som feilet på oppe. Sånn, opp her. Over her. Den er rød, den kan vi bare hoppe på. Sånn, over her. Over her, kom igjen da. Dette går bra, dette går bra. Den rekker vi fint. Sånn, sånn, sånn. Løp. Å, hei du. Idiot. Hei du. Nei. Nei. Vant jeg. Vant jeg? Seier vant jeg. Ok, vi får bare løpe igjennom, og så bare venter vi til det kommer. Løp, skal vi se hvor langt vi kommer før tiden har gått ut. Jeg er ikke sikker på om jeg vant engang. Jeg tror faktisk det. Hvis jeg vant, så blir det her en dritbra video. For da vant jeg faktisk noe. Og hvor ofte vinner jeg noe i video? Det er ikke ofte. Kom igjen da. Løp opp her. Sorry hvis du hørte knasingen der, men jeg har vondt i halsen enda, så jeg må ha noe å tygge på. Eller ikke noe å tygge på, men noe å suge på, så klarer jeg. Ender jeg å tygge på den, altså. Skjer det. Gjennom her, over her. Løp, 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 løp. Opp her. Jeg freaking vant nå! Ja!
Jeg burde så hatt på webkamera nå. Men jeg ser sleten ut derfor jeg ikke på webkamera. Jeg vant nå, folkens. Jeg, selveste Barfar Place, vant nå. Har dere fått med dere, eller? Jeg vant nå. Det er ganske sykt. Men, uansett, folkens. Oi. Jeg vil takk for at du så på. Legg en like, kommenter, og gjerne abonner, hvis du ikke har gjort det enda. Vi er noen få ifra 200. Det er så nærme. Og gjerne si hva dere vil at jeg skal gjøre på 200 subs. Og det blir ikke noe giveaway nå. Så ja. Tusen takk for at du så på. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det. Så håper jeg vi snart ses igjen i video. Ha det!